Du siger. Nu er vi på det. Fy fader! Den må du prøve å få opp. Den kommer til å gå. Den går ned. Den er over 10 i hvert fall. Ja. Nå var jeg snill med deg, for det var den jeg tenkte å ta i stad, skjønner du, Arne. Men siden jeg har fått gjester her, så tenkte jeg at jeg får vel litt snill. Faen, du må ikke sveive og dra. Driver du ikke nattbina? Han er mer enn 4. Nå har du med hodet. Sånn, ja. Det er det, ja. Yes! Den er ikke under 14-15. Den er mer enn 5. Fy faen, se den. Se den, kameraten. Glenn! Grattis! Det var hyggelig, ja. Fy faen. Jeg tipper han er 15-16 siden.